synlig på oss. Det kom med et sterkt budskap her, Anne-Irene. Hva det var om dine dager? Husk at dine dager er talte. Husk at dine dager er talte. Og på meg så sa det at Gud har kontroll fra min første til min siste dag. Og det jeg har på meg, det er viktig for ham. Og det er alvor. Og jeg tror det er for oss alle sammen. I går så spurte jeg, gjorde Jesu ord til mine, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Det står ved lag. Alt mitt er ditt, sa han til sønnen, som var hjemme. Jeg ser bare for meg hvor forundret faren var. Ja, men din kjære sønn, har du ikke skjønt det? At alt mitt er ditt. Alt vi har, han Gud har, er våres ved det at Jesus døde på korset og stod igjen. Tenk det. Det er dimensjoner. Han kommer til han Bjørn og han Dag. Om det er de låtsangene, og når tida er der, så bare fyr og sol til høst. Kan du be egentlig, Elin Grøtta? Be kort kveld på formiddagen. Hele langen. Hele langen? Ja. Har, den hele dagen. Har en halvtime på meg. Ja, ja. Ja, bra. Takk Herre, for du er en evig, alltid trofaste. Som lar oss få lov til å stå i underfundige ting, Herre, som vi kanskje ikke skjønner helt rekkevidden og bredden og dybden av, Herre, men ja, du har så gode planer, Herre, og du har fremtidsutsikter for oss mye mer enn vi klarer å fatte selv. Takk deg, Far, for at hos deg så får vi lov til å komme akkurat sånn som vi er, Herre. Vi får lov til å komme med akkurat de gledene og sorgene vi bærer på, Herre. Bare legge dem fram, alle sammen, foran dine føtter, Herre. Jeg priser deg, Herre, for at du er en sånn Gud som tar imot oss, uansett hva vi måtte føle og tenke, Herre. Så er du der alltid. Takk deg, Far, for din sønns verk på korset, Far. At han ikke ble hengende der, Far, men han ble tatt ned, lagt i grav, stod opp fra grav. Han har brukt 2000 år på å forberede den største festen vi noen gang kommer til oss å få lov å oppleve, nemlig festen og priser deg i himmelen, Herre. Takk. Og bare takke deg, Herre, for at vi er på vei ditt. Ikke helt der inne, Herre, men vi er på vei. Så takke deg for at vi får lære deg å kjenne mer og mer hver dag, Herre. Takke deg, Far, for at du velsigner deg til dem som er her, Herre. Du velsigner dem som ikke kan komme, Herre. Du velsigner til og med dem som ikke vil komme, Herre. Du er en god Gud, Far, på alle måter, og vil oss bare det beste. La oss få lov oss å leve det beste for deg, Herre. Nettopp fordi at du er Gud, den allmektige. Himmelen som jorden skaper. Priser deg, Far, for at du har satt gode folk rundt tjeneste. Takk deg, Herre, for Solfrid og for Ida og for alle folkene som er her. Herre, bruk oss og rør oss, Herre. Forandre oss, Herre, og gjør det. Dette til en helg, så vi får inn og gått kraftig skritt med deg, Herre. Vi ikke får lov å legge ned vårt eget og bare følge deg, Herre. Bare så bare nedbærer din utrolig fred over denne helgen, på alle områder. Takk deg for at vi får lov å lytte til deg, Herre. Lytte til ditt ord. Lytte til tanker ditt, ditt ord, Herre. For å lov å ære deg, prise deg, Herre. Så det gjør vi nå, Herre. Jesus, nå, ta imot vår tilbøyelse og hele stedet, Herre. Takk, Jesus. Og med tone av ord, Herre. Takk, Jesus. Hjelp oss å vende våre hjerter til deg. Jesus, nå. Amen. Ære til ditt navn, det skjer under ved ditt hellige navn. Ære til ditt navn, ære til ditt navn, ære til ditt hellige navn. Ære til ditt navn, ære til ditt navn. Det skjer under ved ditt hellige navn.
kjenne ved ditt hellige navn. Takk, Jesus. Det skjer under ved ditt hellige navn. Og jeg takker deg, far, at det er i dag. Takk, Jesus. Det er så herlig med disse gutta som bare kaster seg til og spiller og synger og bare er med. Jeg er så glad for folk som er rede i tide og utide. Veldig glad for å se Bjørn der oppe. Det er liksom noe med, kan være bare fordi at han heter Bjørn, jeg vet ikke. Det kan være noe med det, men det er godt å være sammen med alle sammen her da. Men, det er det er liksom litt sånn vanskelig å komme i gang egentlig, fordi at jeg kjenner Guds ånd er så sterk, sant? Og den hilsen som kom egentlig ved Anne-Rene i dag, den på en måte den har gripet litt tak. Jeg vet ikke egentlig hva han holder på med i systemet, men dette her er dine dager er talte. Det har noe med dette her med å faktisk, det er en tid for alt. Det er en tid for alt, står det. Og nå er det en tid som Gud har fastsatt. En nådetid. Det er en tid som han har sagt at nå er døra åpen. Men det vil komme en dag. Og vi vet ikke når den er, fordi Gud har talt de dagene, og bestemt de dagene. Og da er det ikke lenger tid for å arbeide. Da kan vi ikke lenger arbeide, for da er tiden over. Og det er et veldig sånn hardt budskap, men det er noe med det at vi må våkne opp. Vi har en tilmålt tid. Og vi kan ikke sitte og dingle med beina og vente på et eller annet mer spennende. Det kommer ikke noe mer spennende enn Jesu kors. Det er ikke noe mer spennende som skal dukke opp enn korset. Jesus Kristus og han korsfestet, død for våre synder, begravet og oppstått fra de døde og lever i dag og sitter ved Faderens høyre hånd. Det er ikke noe mer spennende som skal komme. Og vi vil ha opplevelser etter opplevelser, og ja, takk og lov for opplevelser, men det finnes ikke noe større enn å oppleve og se korset. Å se det å kunne vise andre veien inn til Faderen, så totalt og endelig. Og det er, vi har en nådetid, og det er en tid for alt, og ting tar slutt. Alt har sin ende. Alt under solen har sin ende. Og det høres ut som en skikkelig dommedagspreken, og kanskje det er det, men det er noe, nå må vi våkne opp. Våre dager er talte. Vi vet ikke om vi har morgendagen. Jeg fortalte, nå husker jeg ikke hvor jeg har fortalt og i det hele tatt, for det er liksom litt, jeg er jo både her og der, men jeg kjente jeg fikk en sånn skikkelig sånn oppvåkningstanke her, fordi når, ja, hvor lenge er det siden da? Under ledd, månedsskiftet, februar, så sitter jeg på konferanse. Skal endelig være min ene dag da, som jeg skal være på lederkonferansen og få liksom, hadde linet opp og det, i det hele tatt og gleda meg til liksom å være sammen med folk og den ene dagen jeg sitter under lovsangen og jeg liksom, ja, litt sånn stresset på morgenen og alt det her, og så plutselig så ringer telefonen min, og jeg pleier jo å ha den på lydløs, men akkurat da så er jeg så takknemlig for at jeg ikke hadde den på lydløs akkurat da. For da ringte det, og jeg har en egen ringetone på det, men jeg skjønte ikke helt hva som foregikk i veska mi, men i hvert fall jeg ringte, jeg tok telefonen, og der er det datteren min Camilla på snart 25, som bare forteller meg ganske kjapt, mamma, jeg er på sykehuset. Og den historien er ganske lang, men det sjokket og det traume på en måte bare å få beskjed om at, vet du hva, mamma, jeg ligger på akutten på Tønsberg sykehus, jeg har kjørt ut i 110 km i timen, de har hatt kriseteam på meg, jeg har krage på meg, alt det her. Du vet ikke dagen. Du vet ikke. Og jeg er bare så takknemlig for at Gud sparte jenta mi, og at du er frelst. Du er frelst. For hun fortalte ganske kjapt, så fortalte hun ganske det her at hun sa at
Jeg ropte ut når jeg kjørte. Jeg ropte, først ropte jeg, nå dør jeg! Og så ropte jeg, Jesus! Og så gikk alt rundt, og bilen ble kastet alle veier, og i det hele tatt, men i det navnet Jesus. Hun ropte navnet Jesus, og hun ble dunket rundt i bilen, og kom til seg selv, der lå bilen på kant. Og hun fikk med seg veske og alt mulig, og krabber ut, og den nærmeste bilen. Så for å greie på etterpå den nærmeste bilen, men den nærmeste som kommer i løpende for å hjelpe, for å assistere, der er dame som er frelst. Du vet aldri tiden. Akkurat da var den dama som var frelst ute og kjørte, akkurat der, akkurat på det tidspunktet, akkurat der. Og det er bare noe med dette her med at Gud har så kontroll. Han har så kontroll på tiden. Han har så kontroll på alt. Og det, hennes dager var ikke ute. For hennes dager var talte Gud har bestemt at hun skulle få lov å leve videre. For det var en tilmålt tid. Men du verden, at du vet ikke om du har i morgen. Du vet ikke. Og jeg er så glad at jenta mi er frelst, for da vet jeg i hvert fall uansett. Men det er... Jeg kjente liksom, hvordan skal jeg stå og preke etter en sånn hilsen i bønneringen? Dine dager er talte, du kjenner på det at det er liksom noe alvor over det, en sånn voldsomt alvor over det, at det er en tid. Og vi er inne i en tid hvor vi må arbeide. Og hvor Gud plasserer oss på de plassene som han ønsker og tenker. Det er en tid for alt. Jeg kjenner en som sier at jeg skulle ønske jeg slapp å jobbe. For at jeg må være på jobben hele tiden. Når jeg kan være ute og forkynne og gjøre alle disse tingene. Jeg skulle ønske jeg slapp å jobbe. Jeg må bare være på denne jobben i flere timer. Og så sier jeg til han, er du klar over at på grunn av at du er den eneste kristne på den arbeidsplassen, så har den arbeidsplassen ikke gått konkurs, for den holdt på å gjøre det. På grunn av at du er der, så er den bedriften velsignet. Gud har plassert deg der. Det er en misjonsmark. På grunn av at du er plassert akkurat på det lille stedet, så er det stedet velsignet. Gud plasserer oss alle plasser, forskjellige steder, ikke sant? Så som Id nevnte her i stad, at det er en baby underveis, hun har kollegaer som ikke er frelst, ikke sant? Det at Gud har plassert henne der, at vi er plassert på de forskjellige stedene, dette her med at ingen av disse tingene vi holder på med er unyttige, for Gud har plassert oss, og denne tida den skal vi bare bruke godt. Ikke bare tenke at vi er på jobb, liksom bare, vi er på jobben og blæh. Så endelig kommer jeg ut herfra så jeg kan få gjort noen ting. Nei, Gud har plassert deg der, og vit at du er Guds ambassadør på det stedet. Du er hans ansikt på det stedet. Og hvis du går rundt og er en dan surpump på jobb, så er det på tide å snu om. For du er en Kristi ambassadør. Du har lov å ha en dårlig dag da. Du skal være ekte. Sant? Takk, Jesus. Det er noe med det at det er tider. Ting endrer seg, og jeg liker ikke når ting endrer seg. Jeg kan ikke fordra det når ting endrer seg. Jeg liker når det er litt trygt. Selv om jeg synes det er litt greit, liksom... jeg synes det er greit å finne på spennende ting, men likevel er jeg ikke så glad i når ting som jeg synes er trygt endres. Men det er alltid... Så er det noe som... Når Gud har bedt oss om å endre ting, så er det alltid bra. Altid bra. Uansett. Men nå skal jeg komme til det jeg har på... Jeg har to ting på hjertet, men jeg tenker, Gud, skal jeg ta det nå, eller skal jeg ta det i kveld? For jeg har to ting, skjønner du, som jeg er sånn. Og jeg har veldig lyst til å snakke om begge deler. Men så tenker jeg, så jeg må jo velge da. For det er bare, det er noen ting Gud viste meg, så jeg tenker, men det, jeg sparer den til i kveld. Sparer du beste til slutt? Nei, det er jo i morgen også. Det jeg har lyst til å snakke om er... noe jeg egentlig har snakket om før, men det er en litt annen vri på det da, men det er jo samme det. Fordi at Gud han sier stadig, han snakker om at vi skal høre, den som har ører han hører, og så sier han stadig se. Se, jeg gjør noe nytt. Se, ikke sant? Han sier hele tiden se, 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 se på meg, alt dette her. Og det er noe med dette her med at han refererer til at vi skal bruke våre fysiske sanser og våre åndelige sanser til å både se og høre. Og så er det dette spørsmålet, ikke sant? Hva ser du? Hva ser du? Det står i Jeremia 1:11, men vi skal ikke dit egentlig, men det er liksom den, der har du det konkrete spørsmålet.
hvor han profeten får spørsmålet, hvor Gud går direkte helt opp i ansiktet på ham og sier, «Hva ser du?» Og da må han beskrive det han ser. Men det startet vel egentlig liksom litt med det at jeg var i en sånn setting, da, altså vi er jo normale mennesker sånn til vanlig, og når jeg kommer hjem så er jeg da stort sett 100% mamma, 100% kone og så videre sånn. Men i hvert fall så hadde jeg tenkt jeg skulle ha min lille bønnestund da. Så tenkte jeg nå, Gud, nå vil jeg gjerne du skal snakke med meg og i det hele tatt, du vet jo den der. At det liksom, ja, nå har jeg endelig satt meg ned. Nå, Gud, her er jeg. Fra klokka da til da. Jeg har liksom bare rigget på plass Bibel og skrive saker. Og liksom, ja, ok, Gud, nå er jeg her. Nå er jeg liksom, herre tal, ikke sant? Det har kanskje aldri vært sånn, men det hender at jeg er litt sånn da. At jeg tenkte, fordi at i og med at det er ting som skjer, så vi ønsker å høre fra Gud, sant? Vi trenger han, for han er vår rådgiver. Vi trenger råd ifra han. Så jeg hadde liksom satt meg ned og tenkte, ok, greit, nå skal jeg lytte. Og jeg satt, og jeg hørte ingen verdens ting. Jeg begynte å bli utålmodig og kikke på klokka og tenker, ja, jo da, Gud, hvor er du? Nå, jeg sitter jo klar, jeg, liksom, er det noe gærent? Tenkte jeg liksom, er det noe jeg burde gjort først? Siden jeg ikke hører. Så begynner man å tenke sånn, og så, ja, men uansett, jeg satt nå der og prøvde mine åndelige øvelser for å høre Gud. Prøvde selvfølgelig, jeg leste jo Bibelen da, ikke sant? For der hører du fra Gud, når du leser Bibelen, ja. Men det var liksom ikke noe der heller, det var liksom bare sånn, ja, jo, ja da, ja, fint der, og jeg så hvor jeg hadde streket. Men det var liksom ingenting som på en måte kom opp i ansiktet på meg, så jeg tenkte, ja, ja. Til slutt så ga jeg opp. En stor fordel med Gud å gi opp, har jeg finnet ut. For i hvert fall tenkte jeg, ja, ja, da får jeg like gjerne gjøre noe annet da. Så jeg røsker tak i støvsugeren og tenker, ja, ja, her kan du gro potitter på gulvet, så her er det på tide å gjøre noe. Og begynner å støvsuge, og da er det jo ganske bråket og stille. Vi tenker jo at Gud er i den stille susen, men det er ikke mye stille sus i den støvsugeren min, skal jeg bare si. Men i hvert fall, og mens jeg da bråker og støvsuger, så hører jeg i min ånd, at han utfordrer meg, og jeg liker det. Jeg liker det veldig godt, han vet nøyaktig hvordan han skal ta Solfrid. Så han bare, jeg hører så klart og tydelig inne i hodet mitt, så hører jeg liksom, ok, Solfrid, hva ser du? Og jeg tenkte, hva mener du? Og det var liksom så klart og tydelig, hva ser du? Og så, ja, men hva sikter du til? Ikke sant? Hva tenker du? Ja, så begynte han en lengre, sånn, jeg har ikke så stort hus å støvsuge, men ja, det føltes i hvert fall som jeg holdt på kjempelenge, men jeg gjorde vel ikke det. Men i hvert fall så sier han, ok, Solfrid, hva ser du når du ser på den og den personen? Hva ser du? Det handler om liksom noe med dette her med faktisk å se folk med Guds øyne. Da. Og jeg prøver jo det, vi prøver jo det. Men jeg følte at han utfordret meg til å se enda lenger, altså forbi. Forbi det synlige, forbi det som er i det naturlige. Da. Forbi dette her med liksom, åh, det er jo så flott liksom, å se liksom, jeg bruker et eksempel, liksom, se liksom på Ellen, 1000 kunstner, ikke sant? Sitte bak miksebordet, ordner pizza, sette på lys, flyr her hit, åh, vet du ser jo, du blir jo imponert, og du ser jo liksom det her. Men så er det noe med det her, Solfrid, når du ser på Ellen, hva ser du? Hva ser du? Ser du fasaden og det hun gjør? Eller ser du Ellen? Og det er jo sånn, ja, jeg har jo sett utrolig vakre glimt av Ellen. Det er jo ikke det. Men altså, jeg bruker bare som et eksempel da, ikke sant? Jeg kunne jo egentlig brukt flere av dere sånn. Men det er noe mer, jeg kjente Gud utfordret meg skikkelig til å se forbi fasaden. Forbi å se sånn som Gud ser. Så han nevnte flere mennesker for meg. Jeg skal ikke si disse navnene, for det er noen kjenner du og noen kjenner du ikke. Men han nevnte spesifikt flere mennesker, som han bare utfordret meg skikkelig. Solfrid, hva ser du? Er du villig til å se det jeg ser? Er du villig til å se forbi? Er du villig til å strekke deg ut og se inn i det usynlige og se hva slags tanker og planer jeg har for dem? Og begynne å be det inn i funksjon. For det du ser, det gir jeg deg. Sant? Og begynne ikke bare å se en uferdig klump, men faktisk se det som Gud viser deg.
At vet du, her er det så utrolig mye som Gud har lagt ned av planer og tanker og sånt noe, sånn at du faktisk ser. Og sånn som noen ganger så kan du se, kan du si, du kan se disse her som er på en måte litt tøffe, litt sånn barske, og liksom, de kan alle ordene, de kan alle faktene, og de kan alt. Og egentlig når du da ser på dem, så ser du egentlig at her er det bare en usikker ung mann, som ikke vet helt hvordan han skal oppføre seg. Og så ser du han i stedet for å bli støtt av hans kommentarer, eller hun da. Ikke sant? Du må på en måte være villig til å la Gud få lov å gi deg øyensalve, så du ser med hans øyne. Og jeg kjente at, kan du si, til tider så synes jeg at jeg har vært ganske sånn avslappet på det, at jeg følte at jeg har sett. Men så blir det sånn med at du går liksom, det er noe på vandringer, ikke sant? Så går det plutselig, så blir du litt sånn at det liksom, ja, nei, han, ja, jo, ja. Så blir du litt sånn. Og så du glemmer deg bort litt innimellom. Jeg er ikke så ille som jeg var en gang i tiden, men innimellom så faller man litt i gamle spor. Og det var ikke det at Gud korrigerte meg, han bare inspirerte og oppmuntret meg. Med den her første der, hva ser du? Og så sier han, hva ser du når du ser på den og den menigheten? Hva ser du? Og igjen, så, jeg liker det når han stiller meg spørsmål, sånn, fordi at det er en invitasjon. For da er det noe han har lyst til å vise, ikke sant? Det er noe han har lyst til å se. Det er ikke liksom, ja, hva ser du av? Det er ikke der. Det er en sånn utrolig invitasjon, for du vet bare, du har en forventning, du vet, nå skal han vise meg noe. Og så drar han da bevisstheten ut, ikke sant? Og det er sånn, sånn som jeg tenker, de forskjellige menighetene har forskjellige personligheter. De er designet for de forskjellige stedene, det er Gud som har plantet de forskjellige menighetene. Og hva ser du? Hva ser du i forhold til det som er i dag og det Gud har tenkt? Hva ser du i forhold til hvordan Gud ser på den enkelte menighet og deres? Og hva er du villig til å se? Ikke sant? For veldig mange ganger så er det at man ser mye feil. Vi har jo feilsøkingssystemer hele gjengen. Vi ser, ja, nei, men altså, vet du, det er jo alltid fra feil gardiner til feil kaffetype. Og til, altså vi er veldig lett for å se feil. Men hva, altså hvis du er villig til å se med Guds øyne, Gud ser ikke etter de tingene han ser etter gullet. Hva har du i huset? Hva er det som ligger her? Hva er det som du virkelig kan peke på og ha forstørrelsesglasset? Hva er det som er bra? Og når du har blikket og leiter, er på bevisst leiting etter noe som er bra, så ser du med Guds øyne. Da ser du med Guds øyne på mennesker. Da ser du med Guds øyne på menighet. Altså, da ser du med Guds øyne på de tingene som han ønsker å vise deg. Og vi er liksom så kjappe på dette her med at vi faller i den her, at vi på en måte bare, vi ser fasaden da. Og jeg vet ikke hvor mange ganger at det har vært sånn at det førsteinntrykket har ikke alltid vært det beste. Men når du har stått sammen med folk en stund, så ser du, oi, jeg er så glad for at jeg ble værende og fikk med meg hva som egentlig var bak her. Jeg synes det er så spennende å se, liksom, for kanskje Bibelen, vi skal slå opp litt her, men vi kan ikke slå opp alle stedene jeg har inne i hodet mitt, for da, det tar tid. Men de fleste av dere vet når David ble utvalgt, sant? Ble salvet til konge. Og det har fascinert meg egentlig i mange år, hele den prosessen der, for du har da den store profeten, seeren, han som virkelig gikk med Gud, som hadde virkelig den store profeten, ikke sant? Han jo Samuel, han hadde jo gått med Gud i årevis, og hadde jo ansiennitet, og han kunne virkelig blaffre med all sin ansiennitet på alle vis. Men han tok faktisk feil. Han også, og da tenker jeg, ja, da er vi i hvert fall et par gode sko da, tenker jeg. Fordi at Samuel, han fikk jo da beskjed, ikke sant, til å gå til familien, og så skulle han da salve den nye kongen etter Saul. Men Gud viste han ikke de spesifikke detaljene. Han sa bare, gå dit og gjør det. Og der kommer han da, flotte, fine profeten. Vi elsker jo våre profeter, gjør vi ikke det? Flotte, fine profeten, hører fra Guds, alt, ikke sant? Og diverse sa han, og han kommer inn der med den største myndighet og med salvekroka, og skal da salve og utvelge. Ikke sant? Og så er jo historien sånn at det blir jo ført den ene sønnen etter den andre foran han, og Samuel, han er jo bare, han er det helt sikkert, altså hva ser du?
Han så på det yttre, han så på det fagre, han så, høy og flott og fint, og det er kongeemne. Denne lederen er bra, han er flott, han må vi ta, dette er bra. Og så sier Gud, nei, det er ikke han. Og jeg vet ikke egentlig, det står jo ikke noe om hvordan denne profeten hadde det, men jeg vet ikke om han kanskje ble jekka litt ned i selvtilliten sin etter hvert som han tok feil etter feil etter feil etter feil. Han mistet litt maska innenfor den familien. Når han liksom kom som store profeten og skulle salve, og så var det feil. Feil. Kanskje han begynte å tvile på sine egne evner til å se også. Det er ikke godt å vite. Noen ganger kan det bli sånn at du tenker at ja, verden har jeg tatt feil så mange ganger, at nå kan jeg vel ikke se det helt tatt. Men han fortsatte å ha samtalen og dialogen med Gud. Så når til slutt alt det menneskelige forsvant, sant? Du kan historien, jeg bare minner deg på. Når alt dette menneskelige, hva ser du, Samuel? Så kommer Gud, og så sier han at nei, det er ikke han heller. Og dermed tenker jeg, kanskje Gud har noen andre i tankene. Kanskje Gud har noe mer. Her er det noe jeg ikke ser. Her er det noe som er skjult for meg. Så spør han, har du flere sønner? Og så, ja, jo, vi har jo han der. Han pingla. Han som ingen, han som gjetter skjevne. Han der. Men jeg har jo så fine sønner, må jeg bruke den. Ja. Skal du ha han? Liksom. Og det er dessverre en sånn feil som skjer i lederskap og i menigheter og sånt, og hele tiden vi ser, hun er jo så flink til det. Og ikke sant, så glemmer de å se at det faktisk er det mer. Det er noe mer. Ikke sant? Sånn som vi kjenner jo hverandre her, de fleste av oss, ikke sant? Det er noe med det at det er sånn som for eksempel, la oss si, altså, dere ser Dag her. Dag, han spiller, han leder, han er på, ikke sant? Han er en hyrde, han har et enormt hjerte. Nå skryter jeg litt av deg, du må bare skru av øra, det går helt fint. Ja. Men kan du si, han er så mye mer. Han har talegaver, han har forkynnergaver, han er så mye mer enn det du ser bare ved å se han her. Han har så mye mer. Hvis du setter deg ned og prater med Dag, så vil du se at han er så full av så mye av Guds ord, og så mye ting som kanskje du ikke får med deg, fordi at du ikke rekker å snakke med. Og det er det med å sette seg ned med folk, og faktisk se hva de har i huset. Det er så mange mennesker som på en måte bare, på en måte, vi går på kanskje første, andre, tredje inntrykk, og så, ja. Men i hvert fall så kommer jo David, ikke sant? Han kommer jo inn der. Og da er jo dette her som det står, ikke sant, at Gud ser ikke på det som mennesker ser på. Og da igjen, hva ser du? Hva ser jeg? Gud ser ikke på det som mennesker ser på. Det er ikke viktig for ham hva du synes og mener og tenker. Det viktige er at du lar deg lede av ham og gjør det han ber deg om. Og når David kommer inn, så sier Gud klar beskjed, han er det. Han skal du salve. Og da er jo profeten lydig, ikke sant? Og vi vet jo hvordan historien var med dette her, med at han da salver David, og etter hvert flere år etterpå, så blir jo David da denne kongen, og dette skjer. Men det er noe med dette her, at vi må se på utsida. Vi må være villige til å se med Guds øyne, og la oss lede, og ikke være opptatt av at, ja, men vet du, nå har jeg profetert i årevis, og dette kan jeg. Vi er totalt avhengig i hver eneste lille setning å se som Gud ser og høre hva ånden sier. Totalt. Og når vi skal sette inn og avsette, uansett hva det er for noe, uansett om det er den som skal vaske, må være full av en hellig ånd, faktisk. Det står det, de som skal tjene ved bordene og sånn, skal være full av visdom, hellig ånd og kraft og alt mulig rart. Så her er det ikke noe unnasluntring, nei. Her er det hele veien, så skal vi ha de menneskene som faktisk Gud har plassert. Spør Gud, hvem? Hvem som skal sette på kaffen? Ja, men det er jo ikke viktig, det er jo viktigere å ha en synlig sånn. Ja, men vet du hva, det er i disse såkalt usynlige tingene. Det er der Gud virker. Så i min støvsuging da, så var det igjen disse prosessene, sant? Og så sier Gud, eller det høres jo, Herren talte til meg, det høres så voldsomt ut, men du skjønner tegninga, sant? Jeg hørte jo den her dialogen på innsida, hvor jeg på en måte følte at jeg samtalte med han, da. Og så kjenner jeg at han strekker meg, og så sier han det at,
Solfrid, hva ser du når du ser på meg? Og jeg tenker, det er liksom igjen der, hva ser du? Altså til menigheten, til hver enkelt. Altså jeg tror ikke dette her var bare sånn til meg personlig. Selvfølgelig også, men jeg føler at det er sånn, hva ser du når du ser på Gud? Ser du en streng, sinnet gubbe som venter på å slå deg ned? Med arbeidslister fra A til Å? Som liksom, å ja, nei, du fikk det ikke til i dag heller, nei, ok. Bedre lykke i morgen. Ser du en streng far? Ser du en som du skal være redd for? Altså, hva ser du? For det du ser er det du formidler. Det gudsbildet du har er det du gir videre. Sant? Eller ser du, sånn som i Lukas 15, denne faren som lengter etter å se sine barn komme hjem, som kysser dem selv om de lukter gris, han som kommer løpende imot oss, ser du den kjærlige faren? Ser du faderen? Han som bar deg på faderarmer i ørkenen, står det. Ser du fars hjerte? Ser du hans godhet og hans nåde og hans barmhjertighet og hans omsorg? Hans tålmodighet med oss? Ser du? Hvordan ser du han? Og jeg kjente det at det, igjen så er det sånn, jo, ja da Gud, jeg har hørt alt det her. Jeg har lest alt det her. Jeg hører disse fars hjerte-greiene og alt dette her, og jeg kjenner at ja, jo da, jeg hører det. Men ser jeg det med hjertets øyne? Ser jeg at han er en god, god far? Er jeg villig til å se det? Eller så er det sånn, ja, du er god, men... Ikke sant? Det er noe med det at... Jeg tror Gud utfordrer oss til å bli mer kjent med ham. For jo bedre du kjenner ham, jo bedre kan du gjøre ham kjent. Og så tok han da i runden, ikke sant? Altså, hva ser du når du ser på Jesus? Min sønn? Hva ser du? Hva ser du når du ser på den hellige ånd? Hva ser du? Altså disse her invitasjonene til å komme nærmere på en sånn måte at du faktisk ser sannheten rett i øya om hvordan det egentlig er. Hva ser du når du ser Bibelen? Er det en sannhet for deg? Eller er det bare sånn at liksom, ja, vi liker de og de bibelversene? Hva ser du? Ser du at Bibelen faktisk er Guds ord? Veldig mange de anser ikke Bibelen som Guds ord. De anser, altså kristne folk, de respekterer ikke Bibelens autoritet i det hele tatt. De mener, ja, ja, det og det, men ikke det. Det og det, for det liker jeg, men ikke det. Det her forstår jeg ikke, så det gjelder ikke. Hva ser du når du leser? Hva ser du? Og du må se med Den hellige ånds øyne, for det er han som er forfatter av Bibelen. Ja, det er 66 bøker. Historiske, vitenskapelige, altså i det hele tatt, poetiske, profetiske. Men allikevel, så hva ser du? Og det er sånn, jeg leser noen ganger, så leser jeg brevene til Paulus. Jeg er veldig glad i å lese brevene til Paulus, og så tenker jeg, har vi lest de her tingene i det hele tatt? Eller leser vi bare godsakene? For Paulus er veldig streng. Han er ganske hard, og hvis vi begynner å lese disse brevene om hvordan vi skal håndtere ting i menighet, og faktisk begynner å gjøre det som står her, så, ja, jeg tror ikke jeg skal gå den veien en gang. Men det er jo Guds ord det også, er det ikke det? Ja, det er det. Like mye som at vi skal gå ut og legge hendene på de syke og alt det her, så står dette her med hvordan ting skal foregå i menighet, hvordan vi skal behandle hverandre, hvordan vi skal te oss, hvordan vi skal snakke til hverandre og så videre. Det er like sant det. Ja. Hjelper ikke om du ikke liker det. Det står der. Og hvis du ser på skriften som autoritet, hva ser du? Du ser de såkalt der ute, de anser ikke skriften som en troverdig kilde. Vi siterer skrift etter skrift etter skrift etter skrift. Men for de der ute så er Bibelen kun en bok skrevet av mennesker opp gjennom tidene for å underkue andre mennesker. De har ikke
den de anser ikke den Bibelen som vi har som en troverdig kilde til informasjon. Og vi siterer skriftsteder, og det skal vi gjøre, fordi at det såkorn. Vi skal dele ut Guds ord. Men vi kan ikke si, ja, hvorfor det sånn? Fordi Bibelen sier det. Ja, men hvorfor det sånn? Nei, Bibelen sier det. Ja, men de anser ikke Bibelen som troverdig. Så da tenker de, ja, du har funnet på noe eventyr. Så da må du først og fremst selv tro på hele Bibelen. Og den troen vil smitte opp på andre. Igjen, hva ser du? Jeg kjenner liksom selv at det her, noen ganger så føler man som på en måte, man ser og ser, men man ser ikke. Man ser liksom, det er som på en måte, ting er liksom, man ser det, men man ser det ikke. Skjønner du? Og så har du dette her med, Gud velger jo å åpenbare, men da må jo du velge å se. Når du ser det, så er det ditt, sant? Og så da, i denne her lange prosessen da med, nå har du vært med å støvsuge lenge, så kommer den verste utfordringen som jeg synes han ga meg da, egentlig. Og som jeg også kjenner at den går ut. Han sa, hva ser du når du ser på deg selv? Hva ser du egentlig når du ser på deg selv? Å, meg stakkars arme synder. Fattes Guds nåde. Hva ser du? Å, jeg er så dårlig til det. Uff, jeg får ikke til det. Jeg er ikke så flink som han. Og jeg får ikke til det som hender. Og... Hva ser du? Ganske alvorlig, egentlig. Johannes evangelium. Der har vi en artig kar. Så han kalte seg for den disiplen som Jesus elsket. Ja. Presenterer du deg som det? Hei, jeg er Solfrid, den disiplen som Jesus elsket. Ja, men altså, du er jo det. Du er elsket av den levende Gud. Ser du på deg selv? Hvordan ser du? Hva ser du? Ser du det Gud ser? Ser du at du er elsket så maksimalt, så 100%, at det er ikke menneskelig fattbart, at så sterkt at Jesus valgte en grusom pine for å kjøpe deg fri? Og ikke bare deg, men hele verden. Men ser du hvor verdifull du er? Når du sier at ja, men jeg kan ikke noe, jeg er ikke noe. Ja, hva er det for noe? Det er løgn. Da går du imot det skriften sier. For skriften sier at du er rettferdiggjort. Du er helliggjort. Du er faktisk et hellig presteskap. Du er utvalgt. Du er kalt. Du er satt til sies for en hensikt. Altså du kan begynne å ramse opp ord på ord på ord på ord om hvem du egentlig er. Og da igjen så kjente jeg, Solfrid, hva ser du når du ser på deg selv? Og jeg er alt for kjapt til å si at dette her, nei Gud, vet du, nå har du kalt feil person. Dette får ikke jeg til. Dette går ikke. Og nå, ikke sant? Og jeg begynner med feilsøking. Dere har kanskje ikke feilsøkingssystem på dere selv. Jeg har. Men det er egentlig, så er det i bånd og grunn, så er det noe man må omvende seg fra, for du kaller Gud for en løgner. For jeg er den han sier at jeg er. Og da er det på tide jeg finner ut hvem er det han sier at jeg er. Ja. Og så må jeg stå i det. Og det er ganske sånn. Jeg er så heldig, jeg har jo døtre med en enorm selvtillit. Yngste jenta mi, jeg husker hun var en, jeg vet ikke, hun var en 14 eller noe sånt, men nå er hun 17. Og så sier hun til meg, kaster på det lange håret sitt da, som bare en tenåringsjente kan gjøre. Og så sier jeg, åh, nå var du stilig. Jeg synes du var så fin, da. Nå var du stilig. Ja, vet du. Ja. Og jeg tenkte... Så tenkte jeg... Ja, men... Det var jo sånn at hun var jo fornøyd når hun skulle ut av døra, så at hun... Altså... Gjorde det noe om hun faktisk var klar over at hun var stilig? Gjorde det noe?
Altså, hun er jo ikke kjepphøy. Flere av dere har jo møtt deg. Hun er jo en ganske rolig, stille jente. Men hun har rolig selvtillit, ja! Jeg husker jeg var på bibelskole, og så jeg husker jeg hadde... Jeg glemmer jo det hele tiden nå, men akkurat på da, så var det liksom før... Ja. Jeg var på bibelskole i hvert fall, så hadde jeg fått tak i meg en leppestift. Flere av dere ser at jeg bruker jo aldri det nå lenger, fordi at jeg glemmer meg jo bort, så den er jo bort over alle veier. Men da hadde jeg fått tak i en veldig fin, som jeg synes var skikkelig fin. Jeg synes jeg var fin. Ja. Om jeg var det, det vet jeg ikke, men jeg synes i hvert fall det. Men i hvert fall, så jeg kommer liksom hausene sin på skolebenken og setter meg, og så kommer hun, så er hun bak meg da, hun sier at, åh, den leppestiften var skikkelig fin på deg. Og jeg ser på og sier, ja, det synes jeg jo. Ja, for jeg synes jo det, ellers hadde jeg ikke hatt den på meg, sant? Ja. Hun ble dødelig fornærmet. Så, og jeg tenkte, hva er gærent med deg? Du sa jo han var fin, og jeg var enig. Hva er gærent med deg? Nei, jeg hadde ikke lov å være enig selv. Da skulle jeg være ydmyk, da, skjønner du. Og det er liksom... Vi har så mye rart. Veldig mye rart, altså. Jeg synes jo han var fin. Jeg hadde ikke hatt den på munnen hvis jeg ikke synes han var fin. Jeg tar på meg denne stygge her, jeg bare for liksom... Nei. Jeg går ut ifra at når du kom hit i dag, så kledde du på deg, og så tenkte du, ja, dette går, det funker, ja. Det er greit, liksom. Ja. Jeg vet ikke hvor fin du følte deg, da. Det er jeg litt usikker på, men i hvert fall du kjente at dette er greit nok. Men tilbake til denne utfordringen, ikke sant? Altså, åndelig sett, da. Din åndelige påkledning, din åndelige utrustning. Vi må slutte å rakke ned på oss selv, og faktisk ikle oss Kristus. Det står i Bibelen at vi har Kristi sinn. Er du klar over det? Ja, det virker jo ikke sånn. Ja, men kanskje hvis du begynner å tro det, så kanskje du begynner å tenke mer sånn. Og det snakker om sinnets fornyelse, begynner å skifte ut disse tankene om at jeg kan ikke, og jeg er ikke, og jeg duger ikke til noen ting. Skifte ut løgnen med sannheten. Det er barnesanger, det burde gå mer på barnemøter. Det er sånn, du er du, og du duger, og sånn. Ja. Sånne sanger. Vil du begynne å høre mer på det, og begynne å bli som barn igjen, og tro faktisk på det at du er bra nok. Vi dytter inn i ungene våre at de er bra nok gjennom sanger og alt mulig rart. Når vi blir voksne, så skal du liksom ikke være bra nok i det hele tatt. Da skal du bare gå og være ydmyk og ydmyk og ydmyk. Du skal være så ydmyk at du blir stolt av det. Mm. Sann ydmykhet er å bøye seg under skriften. Skriftens autoritet, da er du ydmyk. Hvis du ser det står der, og du tror på det, og du lever som du faktisk er elsket av den levende Gud, det er ydmykhet det. Da vil folk synes at du er kjepphøy, men ikke Gud. Så, det er ikke et skikkelig møte hvis vi ikke har et skriftsted, sant? Vi må jo ha det ordentlig her. Hei, skal vi se. Jeg har sikkert skrivet opp et eller annet sted hvor det står også. Ja, men det må liksom på en måte sånn at dere får lov å være med, da. Takk, Jesus. Andre kongebok. Kapittel 6. La vi se. Det var første. Takk, Jesus. Veldig kjent historie for veldig mange. Her har vi disse profetene. Her har vi da Elisha, som er etterfølger etter Elia. Jeg snakket i går om å følge etter. Og så skal vi se fra kapittel 6, også fra vers 14. Da sendte kongen dit hester og vogner og en stor hær. De kom dit om natten og omringet byen. Da tjeneren til Guds mann sto tidlig opp om morgenen og gikk ut, fikk han se at en hær med hester og vogner omringet byen. Og tjeneren sa til han, «Å, min herre, hva skal vi gjøre?» Han svarte, «Frykt ikke. De som er med oss er flere enn de som er med dem.» Og Elisha ba og sa, «Herre,
åpne øynene hans så han kan se. Og Herren åpnet guttens øyne, og han fikk se at fjellet var fullt av hester og vogner og av ild rundt omkring Elisha. Og så historien går jo videre, det kan du lese selv. Her var det en gudsmann, står det her. Dette var jo da profeten, men han sa gudsmannen. Når du er en gudsmann og en gudskvinne, så er det meningen at du skal se inn i det usynlige. Det er meningen at du skal hjelpe andre også til å se inn i det usynlige. Denne gutten, denne tjenestegutten, han kjente kanskje ikke Gud nok. Han hadde ikke på en måte den personlige erfaringen, men han var jo egentlig også i lære. Men så han, var det, så han, det han så var jo bare at han, å, vi har omringet, hjelp, dette går ikke, å, nå blir vi beleiret, vi kommer til å dø, og alt er bare. Liksom, det var det han så med det fysiske øyet. Og da ber jo profeten, Herre, åpne øyet hans. Jeg tenker vi må be Gud om å åpne våre øyne, så vi faktisk ser ting sånn som de virkelig er. For det han da så, det var at ja da, de var omringet der, men de var omringet av Guds hær. Og det var ikke noe hvilken som helst hær. Det var en ildhær, det var massivt. Det var så mange at disse stakkars pinglene som prøvde å ta dem hadde ikke sjans. Vi er omringet av Gud. Det er Gud som kjemper for oss. Det er Gud som er vår stridsmann. Det er Gud som er vår dommer. Det er han. Det er kun han. Han har slåss for oss, og han har seiret for oss. Og vi kan få lov til å stå og se hans seier i alle ting. Fordi at det er han som er med oss. Han er større. Han er alltid større. Vi er alltid i flertall. Uansett hvor vi er vi alltid i flertall. For vi har hele himmelen i ryggen. Og selv om du kjenner at du kanskje er omringet og omkranset, og at liksom, du ser ikke skogen for bare trær, holdt jeg på å si, så likevel så sier Jesus, løft blikket. Se, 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 se. Hva ser du? Hva ser du? Ser du på dette her som på en måte er rundt deg og alt disse tingene, eller løfter du blikket og ser at Gud er med deg? Han har sagt, jeg skal aldri slippe deg, jeg skal aldri forlate deg. Aldri, aldri. Ingen lunde, står det i den gamle oversettelsen. Men det er det samme som aldri. Han slipper deg ikke. Han holder deg fast. Han er så tett på, og når du er skjult i Kristus, i Gud, så er du omringet av han, og ikke av fienden. Hva ser du? Hva ser vi? Hva ser vi som Guds folk? Ja, denne kan jeg dra alle veier. Jeg kan dra, liksom, hva, ser du deg selv helbredet? Jesaja 53 sier at du er det. Ser du deg selv helbredet? Ja, nei, jeg ser det ikke. Ja, men Herren må gi oss salve øyer så vi ser og tror. Og tar tak i det. For når du ser det, så er det ditt. Sant? Den siste delen som, er, som jeg har lyst til å bare ta inn her i forhold til dette her med å se. Og jeg kunne tatt så mye fordi at Bibelen snakker så mye om det. Men altså, jeg har vært her noen ganger og snakket om det. Og jeg kommer liksom ikke utenom det i åpenbaringsboken. Så det står jo flere steder, men vi må bare ta akkurat det som... Åpenbaringen 1. Hva ser du når du ser Jesus? Hvem er han for deg? Hvem er han? Og det er sånn, hva ser du? Ser du barnet i vogga? En liten uskyldig sak som du kan ta fram hver julaften? Ser du liksom, liksom bare en sånn pusling født i en stall, liksom, som du ikke egentlig trenger å liksom, bruke så mye oppmerksomhet på? Ser du, så kan du si, for det er jo han vi tar fram hver jul. Og hver påske så forkynnes det så sterkt om Jesus, men i veldig mange sammenhenger så ser du bilder av Jesus, hvor han er bare en sånn tynn, pinglete sak som henger på et kors med litt av blodstripe. Det var ikke sånn det var. Ser du den korsfestede Kristus? Ser du han? Og det er sånn, liksom, veldig mange, jeg tenker, sann gudsfrykt får du når du ser han. Når du virkelig ser han sånn som han er. Og du velger selv hvordan du ser. Men hvis du skal se, så må du se. Og da må du se og tro.
Og i Åpenbaringen 1, dette har jeg jo lest noen ganger før for flere av dere, men, og det står også flere steder, men jeg bare tar akkurat den her, for her er det om Johannes i møte med Jesus. Så jeg skal, kapittel 1, vi tar fra vers 9, som bare for sammenhengen, skal jeg vise deg Jesus, den Gud som du tjener, den Gud, han som har sagt, han skal aldri slippe deg, aldri forlate deg, han som sier, se på meg, løft blikket og se på meg. Der står det fra vers 9. Jeg, Johannes, som er deres bror, og har del med dere i trengselen og rike og tålmode i Jesus, jeg var på den øya som kalles Patmos for Guds ord og Jesu vitnesbyrd skyld. Jeg var bortrykket i ånden på Herrens dag, og jeg hørte bak meg en veldig røst, liksom av en basun, som sa, «Det du ser, skriv det i en bok, og send det til de sju menighetene, til Efesus, til Smyrna, til Pergamum, og til Thyatira, og til Sardes, og til Philadelphia, og til Laodikea.» Jeg ventet meg om for å se røsten som talte til meg, og da jeg ventet meg fikk jeg øye på sju lysestaker av gull. Og midt imellom lysestakene var det en som lignet en menneskesønn. Kjære Jesus, jeg ber om at du åpner øya for oss nå så vi ser sånn som du egentlig er. Ikke bare leser bokstavene, men at vi faktisk ser deg. Hjelp oss, Jesus. Han var kledd i en fotsid kappe, ombundet med et gullbelte under brystet. Hans hode og hår var hvitt, som hvit ull, som snø, og øynene hans som en ildslue. Føttene hans var lik skinnende kobber, som om de var glødet i en ovn, og røsten hans var som bruset av vannmasser. I sin høyre hånd hadde han sju stjerner, og av munnen hans gikk det ut et tveget skarpt sverd, og ansiktet hans var som solen når den skinner i sin kraft. Da jeg fikk se ham, falt jeg ned for hans føtter som død. Men han la sin høyre hånd på meg og sa, «Frykt ikke, jeg er den første og den siste, og den levende. Jeg var død, og se! Jeg er levende i all evighet.» Og jeg har nøklene til døden og dødsriket. Amen. Din frelser, han har sju stjerner i sin høyre hånd. Han er ikke en liten baby i en vogge som ikke er i stand til å gjøre noen ting. Han er ikke en liten bleik mann som blir pisket og slått. Han er den levende, sanne, reine Gud som har all makt i himmel og på jord. Hva ser du? Hva ser du når du ser på din frelser? Hva ser du? Han som er i stand til å gjøre langt utover hva vi forstår og be om. Han som er i stand til å løfte oss ut av enhver omstendighet. Han som dro deg opp av det dype dynn, står det, ut av gjørma, og satte dine føtter på en klippe. Han plasserte deg der på seg selv, og du kan få stå på det fullbrakte verket. Du kan få lov til å se på han og stråle av glede. Fordi han er vår forløser. Han er den han sier seg å være. Når du går ut av dette bygget, så bor han i deg. Du har med deg Jesus ut i din familie, ut på kjøpesenter eller hvor som helst du går. Jesus bor i deg. Ser du det? Ser du at du er et tempel for den levende Gud? Ikke bare for den hellige ånd, det er Guds nærvær. Det er for den Faders sønn og hellige ånd. Det har behaget min far å gi dere rike. Står vi skal komme og ta bolig i ham. Hele himmelen har kommet og tatt bolig i deg, så i det øyeblikket du går ut og berører mennesker, så får du en berøring av himmelriket. Ser du hvem du er? Ser du hvem han er? Og jeg kjenner liksom på den her, at midt i alt dette, hvordan jeg utfordres og dras innenfor dette her, Solfrid, ser du at du står innenfor min trone hver eneste dag. Ikke se det å være vettaskremt, men se det å være klar over at du står for mitt åsyn. Og du står, tiden er kort. Se og tro. Se og tro. Våg å ta blikket bort ifra det åpenbare, det synlige, dette som du kan se rundt deg. Og våg å feste blikket på han.
Han som er troens opphavsmann og fullender. Han som skal fullføre verket helt inn til enden. Han har, altså han har øyne som ildsluer. Han er brennende. Han slutter ikke å se på oss. Han har sitt blikk på oss 24 timer i døgnet. Ikke for å slå til oss, men for å velsigne oss, for å trøste oss, for å styrke oss, for å hjelpe oss, for å inspirere oss, for å gi oss kraft, for å være der og verne om oss, og sørge for at vi fullfører den planen som han har for våre liv. Og ikke bare for oss, men for de rundt oss. Så da tenker jeg igjen, jeg håper den hellige ånd vil minne deg på i timene og dagene som ligger frem, at han bare vil komme og si, hva ser du? Hva ser du? Ser du den disiplen som Jesus elsker? Ser du den som han ga sitt liv for? Hva ser du når du ser på den frelser som du skal formidle til andre mennesker? Hvem er det du formidler? Hva ser du? Jeg tenker, det er en så enorm invitasjon til å komme nærmere han og lære han å kjenne. Og når du kjenner han, så kan du formidle en sann og levende og ekte Gud til de som du har rundt deg. Hvis de bare tror på en streng, sinna, gæren Gud som er bare ute etter å ta deg, ja, det er ikke noe rart at de ikke vil komme. Men hvis de tror sånn som en fortapte sønn, ikke sant? At Gud bare venter og lengter. Ikke på å høre alt du har gjort gærent, men til å bare holde rundt deg, og til å slakte gjøkalven, og til å lage fest. Og sånn som det ble nevnt i begynnelsen her i bønn, at Gud han sier, alt mitt er ditt. Alt mitt er ditt. Ser du det? Jeg skal innrømme, jeg ser det i små bruddstykker. Men jeg lengter etter å se mer sånn som han ser. Det står står i et eller annet sted i åpenbaring, så står det at da råder jeg deg at du kjøper øyensalve så du kan se. Må Gud salve øya våre så vi ser. Så vi virkelig ser. Og når du ser mennesker rundt deg, så se som han ser. Se forbi fasaden, se forbi alt. Se forbi alt det ytre, alt dette her stafasjen, alt dette her som folk dekker seg til. Folk gjemmer seg bak sine fasader. Damer er fulle av smink og parfyme og jeg vet ikke alt. Så gjemmer seg bak menn da, som har sine kule uttrykk. Det er jo så mye rart nå. Jeg sto og kikket på ei på flyplassen. Jeg tenkte, man skal jo ikke kikke, det er jo ikke pent. Altså, det er jo som Gud sier se, men det er jo en grense for å glane. Men jeg greide nesten ikke å ta blikket borti fra dette mennesket, for vi sto der, jeg sto og kikket og tenkte, men i alle dager, tenkte jeg, hva du har gjort for noe? Nydelig jente. Altså, hun var så vakker. Hadde altså så nydelige øyer, og altså, hele ansiktsformen og håret var bare så nydelig. Og så hadde jeg leppet som var full av sånn, jeg vet ikke hva de putter inn i der, den sprø. Så, altså, det var sånn, det vi kaller duck face, da. Altså, hvorfor? Og jeg sto, jeg kikket, jeg tenkte, hvorfor har du gjort det? Hva er det du ser deg i speilen, når du kan tenke at dette er pent? Dette er noe du må gjøre for å se pen ut. Liksom, har du sett deg selv i speilen? Det ser jo veldig merkelig ut. Men det er noe med dette her med at folk prøver å få fasaden til å rope høyere enn det som er på innsida. Hva ser du? Ser du det hjertet som er på innsida? Jeg tenker denne jenta altså antageligvis har dårlig selvtillit, og jeg vet ikke hva, alt som er forskjellig, masse greier. Det må jo være en grunn til at man ødelegger utseendet sitt på den måten der, sånn. Tenk, kanskje vi bare trengte at noen så og pratet med og ga en klem. Vet ikke. Jeg tenker, må Gud hjelpe oss så vi ser mer enn fasader. Sånn at folk tør å slippe fasadene sine. Sånn at folk tør å blottlegge hjertet sitt innenfor Gud. Og la han få lov å lege sitt folk. Rett og slett. Og vi ber sammen. Jeg synes du kan reise deg. Du som orker i hvert fall. I sympati med meg som har stått.
Og hvis det kjennes rett for deg, og sånn, jeg skal jo ikke begynne å legge på deg hva du skal be om, men jeg håper du begynner å be om at Gud skal salve øya dine, så du faktisk ser flere ting på hans måte, men på din egen måte. Og ikke vær så hardnakka, stolt og sta. Legg av stoltheten og se det han vil at vi skal se. Om du har gjort noe feil eller sånt i forhold til vurderinger, ja. Se nå da. Jesus, Herre, nå ber jeg om at din Hellige Ånd skal berøre oss på en sånn måte at vi faktisk begynner å se ting gjennom dine øyne. Jeg ber Herre om at du strekker oss på en sånn måte at vi våger å se din herlighet. Våger å se hva du utholdt på korset, og ikke snu oss bort, men å faktisk se. At vi våger å både se og tro at du har nøklene. Herre, hjelp oss til å se at vi er de som du sier at vi er. At vi faktisk er gode nok. At vi er gode nok, og jeg ber om at vi skal få lov å bære frukt i forhold til det. At gjennom det at vi ser gjennom ditt ord og gjennom dine øyne, gjennom det som du er, at vi ser oss selv, så skal vi reise oss i den kraft og den myndighet og det mandat som du har gitt oss. Og så skal vi begynne å bevege oss. Takk Herre at det fortsatt er tid. Takk at du har vært tålmodig med oss. Men takk Herre at du bevisstgjør oss på at timeglasset er i ferd med å renne ut. At vi må begynne å reise oss og vi må begynne å gå. Takk Herre for at det er en tid for alt og at det fortsatt er tid igjen. Hjelp oss til å bruke tida godt. Hjelp oss til å bruke tida rett. Hjelp oss til å være gode forvaltere av det du har gitt oss. Jeg ber Herre om at når vi åpner vår Bibel og snakker med deg, så at vi skal merke en forskjell, at ikke dette bare er enda et møte, enda en preken. Men at det faktisk skal, at den Hellige Ånd skal gjøre noe i hjertene våre. Så ber jeg Herre at når vi møter hverandre, at vi faktisk skal se hverandre. Og når vi ser hverandre, så er det ikke vanskelig å elske hverandre. Takk, Herre. Takk, Jesus. Priser deg, Hellige Far. Takk at du er den som har øyne som ildsluer. Du er den som, det, som ordet går ut ifra, som et tveget sverd. Du er han som sitter på tronen. Du er lammet som seirer. Du er den som har gjort alt klart og ferdig. Du er den hellige, rene, ene og verdige Gud. Og det er bare du som skal ha all ære. Takker deg, Herre, for at du er regjerer over din menighet. Du har gitt ditt liv for at verden skal få se og forstå veien inn til Faderen. Takk at du hjelper oss til å åpenbare det. Og jeg ber om at sløret skal fjernes fra øynene, far. Jeg ber om at sløret skal fjernes fra våre øyne, sånn at vi er i stand til å ta vekk sløret fra øya på de som er rundt oss, Herre. Så vi kan få se deg klart og tydelig. Jeg ber, Herre, du som er veien, du som er sannheten, du som er livet, at du skal åpenbare deg i en enda sterkere grad for oss, for hjertene våre, men også sånn at vi kan bære den åpenbaringen ut. Og når vi åpner munnen, så åpner du øynene for mennesker som er rundt oss. Hjelp oss, far. Vi trenger hjelp. For vi ser at dagene er talte. Dagene er korte. Vi ser at tida renner ut. Hjelp oss til å arbeide mens det enda er dag. Hjelp oss, far, til å gå inn i dette. Og ikke se på oss selv. Ikke være så navlebeskuende og selvopptatte. Men løfte blikket og se på folket. Og se at markene er hvite til høst. Se at høstfolket, det skal komme. Men se at vi må faktisk ut og se hva du gjør midt iblant oss. Salv oss, far, som bare du kan. Og bruk oss, far. Bruk oss. La oss få se oss selv med dine øyne. La oss få se deg. La oss få se sånn som det virkelig er. Jeg ber til din ære.
i ditt navn, Jesus. For det er du som er hellig, bare du. Og for at Faderen skal herliggjøres, så står vi her innenfor din trone og ber deg om hjelp, far. Vi står innenfor din trone, far, for du har latt oss få se inn og skue inn på nådestolen. Og takk, Herre, at der er det seier. Der er det seier. Der er det seier. Over død, over sykdom, over skam, over synd. Der er det seier på blodets grunn. I Jesu Kristi navn. Jesu navn. Amen. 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 Takk, Jesus. Jeg må få lov å være lydig, jeg må bare være lydig. Mami alla quandua, estuaria la quandua estuaria, l'estuania rasuania, era suanto abu, estiania, estiania, restuasa ramatia rufania, le chiesa runutia uamia. Om du ber meg, sier Herren, om du ber meg, så vil jeg gi deg det du trenger. Om du ber meg, om du løfter din røst ifra hjertet, og helt sanndrektig ber meg, så skal jeg salve deg på en helt ny måte, mitt barn. Men du må komme til meg, for det er jeg som salver deg. Jeg ønsker å utgyde min ånd over mitt folk på ny. Og jeg ønsker å utgyde min ånd over deg, for at du skal være et salvet redskap i min hånd. Jeg ønsker at honningen skal dryppe av dine lepper. Jeg ønsker at salvelsen skal dryppe av dine hender. Jeg ønsker at fredens evangelium skal være dine sko. Jeg ønsker at frelsens hjelm skal beskytte ditt sinn. Og jeg ønsker å gi deg det du ber om, fordi du er min, sier Herren. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ristiania sacurantia, listiania, abba yasaya la juanu yeshua la juantia, era shanto la juanti, istiaria, istiaria la juandua, abba, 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 suhuara, suhuara la juandia, suruamia, suruamia, abba, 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 amen. Takk, Jesus. Ikke vær redd for mørket. For jeg er ditt lys. Jeg skinner i mørket. Når du kommer, så er du mitt lys. Jeg bærer deg igjennom enhver situasjon. Og du skal vite at mørket er ikke mørkt for meg. Og du skal vite at det er i mørket du skal finne skatter som er skjult. Du skal vite at der har jeg lagt ting som jeg ønsker du skal finne. Og jeg skal være ditt lys. Jeg skal være din lampe. Jeg skal være din ild. Men du skal ikke frykte for mørket. Du skal ikke unngå det, for jeg leder deg gjennom, sier Herren. Jeg leder deg gjennom. Du skal vite at du ikke må rømme når ting er mørkt og ting er vanskelig. Men du skal stå, for jeg bærer deg, og jeg holder deg, og jeg er ditt lys. Og det jeg ønsker er at du skal lyse opp mørket i andre menneskers hjerter. For jeg ønsker å slå på lyset så de ser sannheten av evangeliet og den kraft som jeg har gitt. Så du skal bare gå. Ikke vær redd. Frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Jeg er din Gud, og jeg salver deg framfor dine brødre og framfor dine søsken. Fordi du skal gå med mitt ord, du skal gå med min kraft, du skal gå med min ild. Og du skal bare vite at så fort du setter den ene foten foran den andre, så får du styrke. Ikke vent på styrke, du har styrke. Jeg har lagt det i deg, jeg har gitt det til deg. Du må begynne å bruke det, og jo mer du bruker det, jo mer vil du få, sier Herren. Jo mer vil du få, jeg vil bare fylle på og fylle på etter hvert som du bruker opp. Det vil aldri gå tomt hos meg så lenge jeg er din kilde, sier Herren Gud. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk, Herre.
Halleluja. Tack Jesus. Jag har lyst til å overtale deg til å komme til noen forbønn eller noe som helst. Men hvis du kjenner at den hellige ånd drar deg, så er du velkommen. Det viktigste er at du bevarer hjertet ditt, det som Jesus har lagt ned der nå. At du lar det virke. Ikke bare liksom, jeg elsker når den hellige ånd tar tak og hvordan alt skjer, men han tar tak på mange forskjellige måter. Og noen ganger så kan det være bare at du trenger at det skal synke ned i deg, det han har talt. Og at det ikke bare er en opplevelse, men at du må erkjenne at ordet har virket. Og ikke bare prate det bort og holde på med alt mulig annet, men la det få lov å synke ned i din ånd og bli en sannhet. Men som jeg sier, hvis den hellige ånd maner deg til det, og du kjenner at hjertet ditt banker og at du ønsker forbønn, så er det selvfølgelig åpen for det. Men det viktigste for meg er at du har tatt imot det Gud har sagt. At du bevarer det hjertet ditt, at du lar det vokse, at du lar Gud vanne det og sette lys på det, sånn at dette her blir sannheten, så du ser hvem du er. Sånn at du ser sannheten i evangeliet. At uansett så hviler han blikket på deg, og han er fornøyd. For det handler ikke om deg, det handler om hans sønn, Jesus Kristus. Og det Jesus har gjort er nok. Du skal bare formidle det. Men du er elsket av den levende Gud. Så da vet du, det er åpent her.